I den ballbingen fra Telenor her, og det gjør det litt jævnere. Det blir litt lettere, det veldig stor og sterk. Vi spilte mot Stavik I fjor, og tatt det på straffekonkurrenten, men de heter å spille uavgjort etter full tid. Men nå leder også vært den sterkeste Og så det Mosvika som går I angrep på til Northug, prøver å sette ball. Men det ikke så lett innen plastikhaven, for ballen setter seg fast. Og gutta store to med den belve, Petter seg på siden. Og blir vært bort her, vi har Rekt Dybæk. Harek Dybæk, du blir diskvalifisert hvis du får det fram. Ja, men diskvalifisert da, Engel tar store sjanser her. Ja, det jo, han et monster, han livsfarlig. Petter han ler. Rikard Skog da, mine damer og herrer, monster fra Trøndelag. Han så, mener om han over 2 meter lang og der 200 kilo. Men han lenker som asyl. Nei, men det klart ikke å score. Rikard god, han en fotballspiller. Han kan jo virkelig spille fotball. Og der han har det mål. Han mistet det målet. Kan ikke få det. Det var urettferdig, synes jeg.
Northug koser seg. Det ikke snø, det bare massevis av sterke mennesker rundt ham. Men han viser at han psykisk sterk og sterk uansett hva han driver med han også. Bare 17 death, mine damer og herrer. Det 4-4. Det første laget som en av spillerne dør på, de vinner. Nei, var det så? Nei, ikke dør, men skårer. Åja, ok, ok, unnskyld. Du har en... Se på Brian Shaw, nå må du gå frem da, Brian. Nå må du vise hvem du for å... Oi! Over og ut. Rikard Skog, mine damer og herrer. Ja, Brian Shaw. Mot etter Northug. Det jo Rikard på ballen igjen. Ja. Men dessverre ble tatt ifra en av Mosvika. Nei, dessverre. Vi tappte. Mosvika vant, og var den sterkeste. Og en som jeg har skjønt, så er det kanskje så ofte de vinner. Det kan jo tydelig gå fram her av bildene. Synes du vi veldig glad i hverandre, Sven? Akkurat som vi her. Jeg skal ikke kommentere videre på det. Vi lar den ligge død, vi gjør det. Men det kos og bitt av drakter etterpå, det koselig. Ja, supert. Det sikkert fint å få drakter til Brian, for da kan du bruke det som telt oppe på fjellet når du skal ut og fiske. Og vi ser hvordan det står her med Rikard Skog. Han gratulerer. Han hater jo tappa han også. Jeg snakker om utholdenhet. Rikard har en fantastisk utholdenhet. Jeg har sett Rikard løpe 13 kilometer, svømme 3 kilometer i åpent tap for så å fullføre 13 kilometer på rulleski. Slå det når du 130 kilo. Ja. Det ikke lett. Nei, altså det skal jo... Vi skal ikke stikke det under en stol at disse gutter toppatleter som med denne sporten, så enkelt er det. Ja, Rikard jo spesiell. Han jo elitesoldat hvert før, og nå skal han inn i brandvesten og ha trett seg ned. Og i super fysisk form om dagen. Ikke bare sterk, han har så utholden. Og her ser vi Batman-drakten. Ja, men der var ikke noe lett jobb å få drakta der på Brian. Nei, det var det. Det her uttrykket kommer han male på. Nå ses man har malt på. Eller kondomdrakt. Ja, men da gratulerer vi Mosvika med seieren. Veldig bra gjort. Vi får høre sats på festen etterpå. Det mye bedre, Sven, og vi sier takk til et fantastisk fotballag på begge sider. Vi klare for femte øvelse.